vi gå i den artige tingen som heter Gå og mine stand! Ja! Fill, fill. Da skal du greie å hagge noen treer som er venn. Skal du ikke? Hey, wandering trader. For fett mangt da, men konstant. Layer damage plate. Jeg tror jeg har en sånn ting jeg kan trade med han. Det rimer på smøtt med smava. Turns på deg. Lungs med dritt. Skulle ikke noe langt å se ifra. Nei, jo vant meg til å... Jesus Christ, jalla vampire motherfucker kommer hit og... Du vet ikke... ...de har. Halla brorsan! Details for fulfill. Nice. Vet du hva er en ting jeg savner fra mods her, eller? Jeg vet ikke. Marmor. Ha, fuck marmor. Det var sist du så marmor i en modpack, liksom. En stund, ja. Det var ikke en like stort behov når de gikk kvarts i stedet. Nei, og så har vi jo Diorit og Andership og alle dem om dem også.
Parkour. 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 Stemmer det. Da åpner man burn. Og jeg har med noe sånn... Her tre. Trip. Jeg er bare halvtom. Litt der, men det. Det går bra, men ikke helt der. Her er nå å ta sovemedisin, men jeg tenker. You gotta let it burn, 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 burn. Hvis du har en metric shit-ton med dirt, så har jeg stort behov for det. Jeg bruker. Ah, jeg trenger logs. Skjønner. Får ikke gikk med mat til rad 4 en gang. Det er god stund. Jeg ønsker på å lage seg mat, sant? Så, tavern. Alternative am. Ja, det er ganske stor. Oh. Two slabs, tall stairs, okay. So, we can go ahead. Nei, faen, det kunne ikke noe gjøre til byggaren. Byggaren! Men nå trenger jeg meg dørt, du trenger meg fakla, og du trenger fences, faktisk. Ta fakla.
tror jeg blir helvet med dårlig. You guys want some sleep? Sleep, sleep. Workers on min arbeid om natta, så vi må sove. Takk. Det er helt godt en person til. Ja, vi ber to på. Ja, for da kan du snakke med oss da. It's just the boys. Yes. Kalt er det. Jeg glemte å slått av vannlåsen på telefonen. Hvorfor er klimaområdet så mye mindre plutselig? Ja, det er det. Og mat da også. Ja, så er det ikke sort som natur. Nei, så ok, nå er jeg helt bort plutselig. Ja, jeg er fattet. Fløtt, da. Ja, jeg ble satt på en annen plass. Da får du øye mot den. Det skal gi oss access da, så vi får til å gjøre ting inn på området. Har du lov til å gjøre noen ting, liksom? Ja, du får ikke lov til å ete inn på den. Nå joker jeg, Andreas holdt på å sulte øyer for at vi ikke fikk lov til å ete i huset, og vi tok fall damage. Det er jo fett å bli ringt. Ja, jeg tar bra. Clear it a little. So I can do a tavern then, is it? Det er annoying for det er mange høye treene, men you know, det er litt sånn... Whatever, I guess. Øya di var jo faen meg myk igjen der. Hæ? Øya di var jo faen meg myk igjen der. Ja. Ja, noenlunde flate. Jeg er helt på flate, og det ender bare for at de må være helt flatt for å bygge ting så ut som. Men de gjør det selv, det er bedre enn det bare at det spiller til litt hvis jeg representerer en dør. Det må jo være flatt. Nei, det må ikke være helt flatt. De flate er vel selv, men liksom... Bygningen må stå på flatt, flatt grunn. Hver bygning, liksom. Men det er jo hvis du bygger på et ujevnt område, så kjenner det som om du begynner å si «Hei, jeg frem 200 dirt før og flater en område». Så gjør han det. Da blir det godt til å kjenne å ta ham litt i høyre. Du burde ikke ha permission til du, det er jo ikke. Og inventory is full. Vi har sett på duden som vi har bygget. Hard at work. Han... August. Hette han vel? Hva er den da? August Atle. Han trenger meg dirt. Det er dette en prosess å supply en jævlig med dirt. Jeg har angret litt på teamet jeg verd. Jeg trenger så jævlig med dirt. Ja. Nå råder meg rundstykket som er trekass. Ha det mye. Bye bye.
Ciao. Hvor Andreas kom at jeg var borte. There are no guards or barracks. Please remind me later. I need one rack to continue. Okay, good. Jeg kan skaffe en rack. Så må jeg lage en rack. Rack. Mine colonies rack. En sånn en. Jeg vet ikke noen planer med den jeg var dritt ned da. Kappe stor den da. Fuck it. Ambrosian. Fulfill. Sånn, og så inventory, dirt, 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 sånn. Sånn, bygg. Trenger noe mer nå, oh, ups. Trenger noe mer nå. Sånn, så. Han trenger fortsatt mer dirt, han trenger mer oak fences. To oak fences, tror jeg. Ok. Orim oak and fence. Jeg tror kanskje jeg var angret litt på valget mitt, for jeg tror jeg var den yellow dark oak for det. Ja. Det var liksom noen fin sånn, fuck off. Jeg fikk med Dark Oak, så jeg kunne ta med Dark Oak tilbake, så der... Dark Oak gjør jeg fort med her. Nå kan jeg sette vaten, tror jeg. Sånn nord. Skal jeg være noe Dark Oak? Men jeg er over Birch. Skogen der. Hvem er det da? Opp der i plass. Opp der! Så jeg kommer med at jeg får forbi en halv bunch med. Ops. Hei, Andreas. Gått med på do. Jo. Vondt. Det er det verste typen doter, ikke? Får faktisk vondt, liksom. Når du føler at du er ferdig, men så er, sånn, er du ferdig med tørsta, så kjenner jeg at nei, jeg må sitte litt til, ja. Jau. Ja. Hvis jeg har mye wood og høgner den i hver støgge høye treene som min. Det er problemet, liksom, det er to biomes på den jeg har, ja. Så det er to forskjellige sorter av treer. Det er noe med at jeg har... Jeg har ikke vet den, jeg har fin nes. Dette er early access til Hogwarts Legacy. Jeg sitter og spiller Minecraft. Jupp. Ok. I would make my job much easier if I had dirt. Ja, jeg vet. Jeg kom jo hit for å... Erlend. Kom hit for å levere dørdel, da. Erlend. Plasser det ikke en plass. Erlend, jeg får ikke lov til å droppe item for at jeg er i byen din, og du har ikke gitt meg tilgang. Jeg husker ikke. Det er litt dumt. Oh, what the fuck? Hva som har skjedd ned med huset, typ? Faen, jeg gir deg 3 ganger det, eller noe. Du må til den jævla driten når du startet byen din, og så må du... Access, så må du skrive inn navnet mitt. Fuck, hva er det med sånt? Faen, du kommer til denne pile og noe gjør. Vil du ikke bygge deg et sånt hus av et tre igjen, da? Nei, jeg skal ikke. Har... Har Adam flyttet dere tingene sine? Nei, han bare bor utenfor rekkevidde. Åh. Men jeg fikk grunnen til der. Jeg har ingen flyttet. Åh. Derfor jeg prøver å få den til plasser ned den nye pylon. Ellers kan jeg gjøre hvordan vi snikker alle større. Nei. Vet du, det er ikke fin pylon, sier jeg. Vet du, jeg må ganske sjelden. Jeg har en fett dyre å lage, vet du. Nei. Jeg tror jeg må ha perfens og sånt. Tenk på å ga meg tegang.
Ja. Sa det som friend, da. Jeg vet bare. Nei, jeg tenker på hva du kan gjøre nå. Jeg prøvde å plassere pylon, og jeg fikk bare se om at jeg ikke hadde det. Du hadde jo MS spoof, helt annet. Sitt, hva det er, permission. MC spoof, ja. MC underscore spoof, yes. Ja. Skal være greit. Hva sa du som officer? Ja. Ah. Ok, så når du er officer, du har lov til å sende deg. Så det er friend, ikke? Pylon! Mer! Så nå kan vi teleportere. Jeg levelet. Som hadde postet på. Jeg hadde postet alle levelene mine til Andrea, så jeg sa fått teleportere her, Jan. Hvor mange level da? Det er sånn en level mellom oss, to til spawn. En level til deg? Det er jo kjærlig, hva faen. Nå med det. Det er jo et greit system nå. Jeg må sove. Det er natt. Jeg trodde jeg var Runar, men nei da, det er Kumar. Kumar. Ja, det er Kumar, du. Det er to. Jeg er futtakeren på seg, vel? Ja, faen den. Kan jeg ta også sove? Ja, det er i seng, sånn. Så det var Dark Oak i Nord-Afer. Har han jo seng? Jo, har han jo seng. Sepp. Det er også svaret og fjert i sengen. Ja, men gjør det. Ja, nice. Allerede fint. Ja, jeg søker etter Dark Oak. Jeg liker at jeg fikk en warning. Beware, Max Spoof just entered the colony. Hvor er han? Ja, bygger han. Noen slappe dask. Recall. Kom hit. Bygg. Jeg skal ta dørt, Roshan. Jeg jobber med saken. Nei, det er Spruce Island, det er Dark Oak. Ja, men det skulle være bort på den, tror jeg. Det var en Spruce Biome, ja. Men det var bort på der jeg fann den, pluss. Det ser kanskje ut på mappet som heter Dark Oak lenger nord. Ja. Even further north. Om du får på nya builder-setten, så kan jeg få på noen sånne farmers og miners og sånn dritt, så slipper jeg å gjøre så jævlig med dritt selv. Så har jeg noen som gjør Summerstan og Woodotten, så det blir jævlig nice. I press og... Hvor stan skal du ha? Nei, jeg trenger noen stan akkurat nå, det er bare... Før senere, så jeg trenger stan til å bygge. Jeg tror ikke jeg trenger stan for å bygge noen to ting, for å være den jævla Hobbit-themen, liksom, så det blir sånn jordhøtta. Nei, ja. Hvertfall trenger jeg så jævlig mye dirt. Hvor mye XP trenger du for å melde med den? En level. Jeg begynner langt, så kan jeg bare bøte båt hit. Ja, det er du bøtt tid der, eller? Jeg bøter litt bortover elva, fra der. Du kan faktisk ta båt i mellom oss og den. Ja, det er flott, den er langt, da blir jeg noe fascineret der, men ja. Gjennom. Oi! Det var så lett med øks. Fuck. Ta den øksa, du. Trenger en ny sånne. Hei, joi. Jeg elsker det at vi endelig kan klatre opp veien, sånn for å bare gå ned, da. Har du ikke gjort det lenge, vet du? Jo, men du prater med en person som ikke har spilt siden Andrew D. Eller at du kan klatre opp vines hvis de er mot en vegg, men du kan jo holde en space hvis de bare er i luft og klatre opp. Ja, sånn. Jeg kan jo alltid kunne klatre vines, og litt sånn grema. Ut for veien. Du må sånn slogga, basically. Ja. Skal vi nå først enda det da, vines han, så begynner han bare å se en sump til å grodde vines. Det var ganske kult. Fight jeg på Minecraft Village. Minecraft. Fått. Men han hadde Wine samtidig som han hadde Hunger Barn. Ganske lenge siden. Fy faen, hvor gammel må du være, eller for å huske på Mac Minecraft, liksom? Ganske gammel. Alle brorsene andre, dørt, jeg kommer dørt, dørt. Ja, nei, jeg tror...
Først som du har bra med Dort, men da kommer mer. Ok, ok. Kan du ikke kista deg? En oak fence, hvor faen er det en oak fence kista deg? Hva faen? Det er jo sånn bilder som jeg bruker kista deg, ganske kjult. Jeg må si, ganske fint. Jeg er sånn fastnøyende, jeg må sitte her og se på den hjelpen. Jeg er jo sikker på å gi noen som er kvalifisert til å arbeide hva han gir. Henne har tidligere vært stolt. Akkurat nå har han Augustin. Men han er jo veldig dårlig inn Kumar. Så jeg tror jeg gir han sparsken. Og så får jeg Kumar til å gjøre sånn. Må han da konfiskere og lagt dem sånn. Og gi han til Kumar. Ja, det må jeg. Det er litt plagsomt, men... Han bør få Kumar til å komme ut. Ok, Kumar, skal vi se... Recall worker. Kumar. Ja, som satt opp den verdens lengste stoggålen. Hvem er det? Ingen. Jeg er mest rundt et sånt lukkig. Sånn. Nå er Kumar på jobben, for Kumar skal arbeide litt fort her. Forhåpentligvis. Oi. Hvis du bytter arbeider mitt inne, så må han liksom dubbel sjekke all blokken. Så okay. Det er ikke det beste, men han egentlig åpner hvis liker ikke det. Da lover han å stå speed oppe. Hvordan du teleporterte sånn jævla teleportblokka igjen? Teleporterte sånn teleportblokka? Ja, det var den jævla teleportblokka, den Ender teleportblokka. Ja, den som er plassert utover huset, men du. Ja, for jeg greier å se den og hele teleportspannet min. Ja, du hører klikket på den. Før så var jeg holdt på skift, ja. Men det er ikke noe mer. Ja, ok. Nice. Ja, for jeg har ikke brukt teleportspannet min til å bruke den. Hvor var den igjen, Ellen? Hvor er den igjen? Ja, det er sånn... Nært huset er en spenn som sagt, henne er utenfor range. Hva, hva, hva? Han har vist noe mat alle arbeider om nå. Nei, nå har ikke noen gård enda, så... Den begynner vel å bli sope noen, da. Jeg vet ikke om de skal dev. Jeg kommer med XP til, Seb. Få brød til meg, tror jeg. Hvorfor han gjør bedre med den? Han har ikke access til disse kolonien, nei. Nei, hva faen må jeg gjøre det på deg, vet du. Ja. Det er en sånn shovel. Bukt opp spadden min. Han er veganer, vet du. Du er inne på bygget for deg, eller? Ja, jeg er på bygget. Den er jo flink. Jeg vet ikke, det er Kumar, du vet. Jeg vet at Kumar gjorde fri. Jeg er en god kar. Hvorfor bygger den ikke helt? Hvorfor bygger den ikke helt? Hvorfor bygger den? Cancel build, det er en hel skanor på. Hva faen kan jeg gjøre med? Før jeg serves opp når jeg bytter av arbeider. Bred er på følelse av at neste gang jeg kommer til huset til Ellen, så er det et stort skilt der det står arbeid mat for deg. Jeg jobber allerede.
Om jag ändå studerar historia, Allan. Ja. Så. Är arbetet fri, Allan? Ja, egentligen. Jag manglar den då. Han manglar den då. Hör ni? Jo, han manglar fackla. En fackla, du skjønner. Jeg glemte å gjøre faklaen min. Ja, sånn. Nå er den på den hjernen. Er den på den hjernen. Plutselig var knall. Er det at den står i veien for seg selv, at den ikke måtte bygge ved at den stod der? Før den satt puffen bort? Kan du bygge noe? Hallo, Kumar? Kumar? Faen, hvor er du eller Kumar, ja? Han har level 1 fokus, kanskje noe der. Atletisk, men ikke så er det dexterous, men stersk, agile og atletisk. Det er vel adaptability som vi får bygge inn. Ja, takk da. En adoptert, sa du? Adoptert. Atle, han må prøve. Cancel. Build. Build building. Sånn. Hvor fikk jeg achievement for det? Jeg har sikkert fått kolen enda. Ja. Deb, hva er en environmental accumulator? Hva vil environment si, Andreas? Jo, men hva faen det er for noe? Hva vil å akkumulere si, Andreas? Aner ikke. Ellen, har du lyst til å oversette akkumulere hos Andreas? Nei. Jeg har ikke akkumulert kunnskapen, tror jeg. Hei! Jeg føler at hvis du har akkumulert kunnskapen om Yre, så er du. Du har begynt seg på meg, jeg kunne ikke rangle om ikke noe sånn som akkumulert. Nei, jeg sa jo nevlig, dude. Ja. Kumar, du kan ikke bare ta til hatten sånn, du er helt på arbeid. Du er på vei ned, Erland. Kumar er fortsatt... Manage worker. Choose a worker. Fear manual. Ja, men det har jo, det er jo Kumar som er, ja. Ja. Men, jeg gleder han til å sove. Jeg glemte helt å hvorfor jeg var på eventyr akkurat når jeg kom på nu, men jeg så glad til å oppføre han. Kumar vet jo arbeidet, så kikker han ikke å sove. Hva skjer? Det er sånn at jeg har rom og noe overgen når jeg ikke kunne gjøre skitt om natta for at det regnet og sånt, for at jeg hadde solcellepanelen som eneste kraftkilde. Ikke liksom tom på strøm. Jeg skjønner ikke hvorfor Kumar mest den kule hatten sin. Men den gjelder på. Ja, da fikk jeg sånn tilbake. Hva er den der da? Unnskyld meg. Du er unnskyld. Kumar. På
plukke opp en jævla der, eller kaste den på noe. Takk sikk. Sånn, ja. Nå hender bare det. Den kom seg til å kalle ut. Den bygget litt fortere, første som det. Orden min, ingen requests, ingen... Nei, nok takk. Nice. Har den en GGS haircut, det er derfor du vil at den skal ta på seg halten igjen. Ja. Det trenger jeg. Det trenger jeg. Litt sånn GGS haircut den har. Mamma, jeg var med GGS haircut, du. Sverger Kumar jo så glede å fange deg selv, så ble jeg veldig imponert. Men det er en veldig Kumar ting å gjøre, jo. Det er faen meg det, vet du. Jeg må bare spørre Erland, er Kumar Kumar fordi at den er runar, bare at den kan melkes? Ja. Det er canon, ok? Det er canon. Kumar er tuller med tits. Det er ikke bare canon nå, det er alltid vi canon. Det kjennes alltid til å være canon. Yes, Kumar haircut. Ja, men som jeg akkurat når du sa det, så kom hun opp til å kveskre meg at hun skulle gjøre det best work for me. Det var sånn. Ooh, the best work for you, man. Når jeg tidligere ble meksikansk. Man. Always been. Beware, Futakern just entered the colony. Red alert, red alert! Men jeg kan gjøre Futakern sånn jævlig dritt, og sånn gjør det bare. Sånn gitt passe det bort. Going nukkela! Det er nice at du ikke gjør det å gjøre, så hvis til det noen joiner, så kjenner du alle noen folk til å gjøre noe i colony. Ikke faen med dette, du bare kommer sånn at du fucker opp, du. Hva skal du gjøre? Hva kunne du da også fjerne rett av det, boys? Prøv da, Futakeren, men det har ikke skjedd noe. Futakeren i bare store bokstaver. Ja, jeg gjør det. Futaker. Futakeren. Åja. Nei. Entry. Kumar er flink, ass. Har Futakeren lov til å gjøre ting? Will a restaurant or get something to eat? Ja, jeg held på for at jeg gir deg mat. Jeg skjønner ikke hva faen jeg klager. Bare gi deg brød. Hvorfor held Kumar på å bygge inn seg selv i en jordbunke? Ja, jeg vet ikke. Jeg er litt sånn oppgitt til andre. Jeg kan bare teleportere den utenfra. Det er ikke noe problem. Jeg er på bygget. Men nå vet jeg. Jeg skal bare teleportere den ut. Jeg kan gjøre det. Bruke en jord? Recall, sånt. Lage en shire. Jeg har laget en Shire. Hva faen er det for noe? Hobbit da. Åh. Ikke noe særlig. Jeg må se om du bygger Sea Lions, og så hopper den rett ned der igjen. Fantastisk. Men det norske ordet for Shire blir jo litt Hobbit-tun, så... Sånn til jeg ikke satt av faen. Nei, jeg kaller det i hvert fall for Hobbit-tun i e-bøken. Ja, jeg har lest Ringende Serie og Hobbiten på norsk. Lydboka til Ringende Serie er veldig bra, som er på Spotify. Det er sånn voice actor. How can she slap? How can she slap? Kumar, kom igjen. Kumar. Kumar, Jens Arv, så er det bare Jens Arv. Jeg er det. Jeg vet det, han er.
Jeg snakker ikke til deg, Tiller. Rødnar, kan du melkes? Tiller. Tiller ikke sånn at du gjør en kumar. Nei, jeg tviler. Ah, det er noe med at han er fortsatt 150 dirt på vanskeplass, enda før han er ferdig å bygge. Hva faen? Det er rart det når huset hans er dirt. Det er jo ikke. Jeg må mine meg dirt. Eller... Hvis noen tok i dirt, så trenger jeg dirt. Hey. Det er faen en ting. Hva er han? Plasser en hen. Plasser en hen? En slimeblokk, hva faen? Ikke en slimeblokk, eller? Hva er det for noe? Jeg skal gå til å sette på en, men jeg er for opptatt med om han dør til kumar. Fløtte, jeg er grov og dør til det. What the fuck? Du finner så fancy spadde i det, eller? Ja. Faktisk. Jeg må høre det på alle treene som er. Ja, fuck sex, jeg spåser dørten ennå. Dørten sand. Jeg tror jeg vil kalle det sånn da, så gjemmer mine partiene. Kovic. Jeg er så fullt i den, så jeg fikk ikke plukket opp dirt lenger. Det går bra. Dirten er kuma, liksom. Skal vi se... Pina blomster, liksom. Og jeg skal dirt også. Hva skal vi gjøre da? Før kommer vi å sikte og få tak i den. Slime nest. Det er bia. Det er bia. Her ser vi bien igjen. Ja. Hva er det musikk? Å jævla, men vi kan... Hva faen er det jævla? Vi kan øyre og zon. Hvis du heller en skift, så kan du fys. Fuck sake! Er det alle? Nei, du må slå på. Du heller en skift, da du heller en skift av at det er crouch, og at du fuck, du har spørt mitt Minecraft. Jo. Kan du skru av musikken din? Det er ikke en skru av musikken, da. Må jeg skru på musikken for, eller? Nei. Nei, det var ikke slå på musikken for å fise Andreas. Jeg kan si her til. Det var slå på, jeg. En knapp, Andreas. Så vanskelig jeg er. XP, tøft. Erlend, jeg gav det til. Er det? Hva skal vi gjøre med? Å, i helvete, det er jo ikke bare en level, det er fem level til en sånn. Hvor har du vært da, Ellen? Jeg er på å dra og springe rundt og bygge ting og styre på. Kom hit da, kave til. Ok. Faen, den jævla kjæringen som kommer til. Good day to you! Men, nei, jeg vil litt snakke med deg. Han er jo bare en mann. Expert jelly baby. Hva faen? Men Ellen, mørens på den. Å, ja. Jeg skift høyreklikket på Ellen og kom mitt hjerte over Heavens. Yes, du tar meg. Skal du hjertet, Andreas? Ja. Eller er det Andreas til Alkeba? Hvor kakt den er, hvor kjent skal du? Hvis den må tjene eksperimentet er klåka, er det den enkleste måten å bare sette den i av sånne sensorer eller noe litt? I guess, ja. Jeg har ikke noe klokk som gjerne kan skjøte mens jeg klokka. Nei. Og vi er litt oppe. Hvorfor kjører du båt i da? Latt kuma gjøre fri. En av meg at det faktisk er et hobbitunnen av mine barnet. Ja! Hva du trodde det var? Jeg skjønner ikke hva vitsen med å ta inn i bryggen i all store dørt haugen nå, liksom siden huset skal gå dit en gang, det er liksom et vegg. Aldri kan rive den liksom ut videre selv, men liksom, det er sånn... Det er ikke rart. Ja. Gjorde du ikke talent side da, Futsa? Jeg blir med en tur. Mr. Andrugas. Jeg blir med en tur. Ja, det blir mørkt. Begynner vi pånen og plebs, liksom. Ah, til det er du bruker ord som jeg ikke har hørt på lenge, jeg blir stolt. Mm. Det er helt klart samtidig, Andreas, så den kan ta en stund.
Jeg synes pawn var liksom sånn, en ganske sånn viktig ord i vokabularet, liksom sånn back in the day, sant? Ja, men pawn blir ikke en gammel pleb. Planet side. Hva faen spiller det ikke, da? Det var liksom sånn quintessential, ja, planet side slang igjen, liksom, lingo. Planet, du måtte kunne planet side lingoen, dude. Hvis du kan planet side lingoen, så er du ikke vant til meg. Kan du planet side lingoen selv, eller? Så klart! Spør meg hva som er som planet side. Hvor lang avstand begynner kulene til sniperen å droppe? Spørs på sniper. Det spørs. Standard sniper. Den defaulten? Default sniper. Det er ganske kort range, ikke det? Jo. Decent-ish. Først har gått nå. Sånn. Hva faen stemmer det? Jeg har nesten bygd meg hus her. Det har jeg glemt også. Jeg kommer jo til å putte til deg hus her. Jeg vet, det er hele gulvet, Andreas. Nei! Jo. Medik! Medik! Uten dik! Medik! Maxen vår er det masse vi må ta medik, ikke sant? Det er så fælt hele den ingenier, så ikke Maxen er bare det. Det er så fælt som folk gjør noe med. Nope. Da er han ned for terning. Takes my ammunition. Max, vent. Max, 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 Max! Max Mekker? Ja. Max Mekker. Det var litt sånn creepy sånn her tallet. Fuck, sier kuma, hvordan skal vi gjøre satt fast? Sarv. Er du da ferdig med å bygge? Han fucker det, så er du ferdig. Yes. Nice. Det var jo en update her. Ok, hva du mangler for... Ok, hva du trenger? Jeg trenger mye. Planks, panels, pressure plates, oak slab, oak stairs. Spruce planks, oi, jeg skal ta noen ting. Ok, greit. Okay. Nei, det er sånn spruce. Kommer spruce planks. Oak logs, spruce planks, det er to. Control. Inventory, du skal få
to sånne små logs for det trenger den. Trenger meg dirt, svært, white beds, fucka. Cobblestone. Ok, da må vi ha bare et tak. Går igjen til der. Samir, det er Q på Indar for å komme inn, så jeg gir takk på forhånd ditt. Det er ikke noe Q på Indar, nei. Det var det, for det var Max Pop når jeg søktes da, for noen 5 minutter. Og Knest, what the fuck? Så det er sikkert jævla flyttet. Jeg har spørt ok i veien da, så det er ikke et problem. Hva er det for? For jeg er via, og nei, ikke via. Not the breeze! Og jeg blir kvitt med en via. Tenk om jeg klarer til Oaknest under Oaknest. Jeg skal kaste den igjen under vannet. Finner du ikke meg til et skod til der? Kan gjøre det igjen. Fremt. Det var et skvab. Ok, hvem er det trengt? Du trengt... spruce planks har du. Du trengt spruce trapdoors, spruce stairs og spruce slabs. Ok. We can do that. Hva er det du er noe lure da? Luremus. Med å si ikke Echo Valley Substation. Ser jeg du. Fuck, spruce stairs, tror du. Ja, noen. Snart. Standing barrel, laying barrel. Hva er det å lage en laying barrel? Hva er forskjellen om standing og laying barrel? Ja, den står og gjerne ligger, antar jeg. Jeg skal gjette oss, jeg vil gjette det, ja. Jau. Å nei, å nei. Open strike. Oh no. Oh no. Oh no. Oh no, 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 no. Det er så jævla befriende som bare kan hugge ned i treet og bare springe videre. Jeg trenger ikke bekymre meg om å plante saplings. Faen, jeg har for noe nå. Nice. Hva er det treene dine som grodde bak en vel, så ikke med et problem. What the fuck, det kommer kråk og plukket opp noe frukt fra treet jeg tok og ødela. Det var kult, kråket ikke om å plukke opp frukt da. Og så gjetter han. Wow. Det er sånn Ermagerd liksom. Hei, du sitter her og stirrer. Ja, vet du vi har meg. Den kråka den, faen av min frukt. Den var litt mat. Han går noe bort som det går bakken. Det er en kråk som er til mat før jeg land. Da vil alle ta den bli mat. Han er ikke en kråkeekspert. Du? Skal vi gjette oss her, eller tror du at du er da?
Kan du spille som du diller? Engineer. Det er en feilig plass. Det var det. Ja, du har en jetpack, så du får over den her røret, det gjør jeg. Ja, akkurat. Å, jeg kommer på gi. Å, jeg er død. Ja, ja, nesten. Så er det en sniper på taket, og så skjer jeg rett imot deg. Jeg tror den ikke. Rubber wood log. Ok, så for to blokker med gull, to logs, to dia og tre torches, så kan du lage en megatorch, som jeg antar en ny magnum torch. Magnum. Hva betyr magnum? Jeg antar at det blir stor eller noe. Tiller, magnum, hva betyr det? Hva betyr det? Du har magnum opus og sånt. Ja, magnus betyr stor, ja. Det er ikke smart, jeg. Snakker basically latin, dude. Jeg trodde du skulle lære deg gresk, eller? Work, work. Du skal lære deg gresk, hva? Jeg vet det du pratet om tidligere. Gresk? Ja. Jeg tror jeg må lære deg gresk, ass. Det er sånn litt... Først en litt kid. Ja. Vi pratet om å lære deg gresk, og så spurte han om du kunne bestille en gyro til meg, og så må du ikke ta, og så visste deg hva en gyro var for noe, og så ble du egentlig enig om at gyro så digg ut. Han gyro. En taco-lignende ting, det har jeg fint bildet av tidligere. Iben skal lage... Kan jeg lage oak plank panels? Ja. For jeg trenger oak slabs, men hvordan faen lage oak panels? Jeg har vært en natt, en ferdig med arbeidsdagen sin. Jeg har skjønt sånn det. Jeg må prøve å få noen senger nå, sånn du utsannet. Jeg viser noe det helt med nå. Ok, hvor... Kuma er... Skal vi se... ta med... Ja, du da til, for det er friendly fire, da, Top. Sånn kan jeg gå. Friendly fire er en ting. Friendly fire er en ting. Jo, jo, han har aldri bøyt vinke. Ikke at begge visste at det var en ting, det var liksom at jeg var overrasket seg, for det er noen på lag, men for at det begge gunna med meg, da. Det var ikke jeg. Jeg vet ikke hva det er. Jeg har ikke vært så overrasket. Har det skjedd noe, Lise? Har det skjedd noe, Lise, altså? Jeg har så rett opp i lufta. Hvordan vet du at du ikke ser av lys? Jeg vil ha hjelp av den gett. Det er sant. Åh, noen får opp maxen! Can anyone fix this? Oh, the humanity! Det er både unbreaking og unusing på spadden min, så... Jeg håper at den aldri går så inn i hele verden. Oh no! I hele verden? Og det er en nuke, eller? I hele verden. Det var en nuke. Nukes? Ja, dudes revive meg, altså, for de hittet altså et nuke så tvert. Sometimes you get it, sometimes you get it. Ja, det hørtes ut. Franky som at han var interessert i å spatte han et par nå. Det er skjeringen, hvis du faktisk liksom får til et sånt team med flere folk. Ja. Får du gjøre ting i laget, liksom.
på en måte som var så alt liksom for dere selv, liksom, så du må ikke lie på at det en million hjelper ikke. True, true. Nei, men du kan jo heller ikke lie på at Grunky er det. Ja, sant. Nå vil Grunky komme og spille WoW igjen, altså. Fy ass. Nei, det har jeg allerede sagt. Grunky kommer aldri til å spille WoW igjen. Nevi sier Nevi, sant. Hva har han spillet nå? Jeg har sagt at jeg er ferdig med WoW. Hva er norsk hit? Hva er det å gjøre, tenker jeg? Han spiller Rust med vennene sine og klogger på hvor kjedelig Rust er. Hvorfor spiller han Rust? Fordi at vennene han spiller Rust. Du vet akkurat som en grunn til at jeg er med å spille Team. Stellaris. Å, er eksempel av WoW! Og du skal spille WoW med en annen til. Jeg gjorde det, hva faen du snakker om? Jeg kan ikke bruke WoW som et eksempel til, du må huske på at har ikke vært for deg, så har ikke jeg og Alan spilt WoW i dag. Det er sant. Du var den som fikk oss av det. Det var Legion, jeg synes ikke det. Det var han, ja. Til det var basically Gateway Drug it was. Han var det, og han har ikke lyst til å ta ansvar for det. Det er sant, jeg er sånn pump-pump-pump-type person. Jeg er svart, bro. Hvis du er svart, så trenger du ikke ta noen sliver-ting. Ok, til dere ikke vondt om at han sa, men hva med kumar enn det er svart inne? Ikke si sånn om kumar. Kumar er snill. Ja, kumar er en god kar. Kumar kommer jo faktisk til å spille Minecraft med en annen sånn. Kumar er en goding. Har ingen kuing. Skal du ha den jeg har Birch ditt med? Hva faen er vi Birch til å gjøre meg? Satan. Birch nord og sør for meg. Ja, takk for at du sier. Jeg må huske på Blind Dark Oaken, men... Jeg må lov den nye chunk, sånn at du har skikkelig lag spikes. Ah, det er sånn... fancy skoger. Sånn spruce skog. Nice. Jeg faktisk må springe uten å lete av de oak-tre. Det er litt trist. Sånn tenner jeg. Jeg vil borti her selv. Ja, det er vel kanskje. Det er mest av brødfrukt-tre jeg finner. Sant. Hvem skulle tro at type av tre var de nye kopper? Mhm. Spiller mod av Minecraft, og så kan du plages med å få en cobblestone, tenker jeg. Med dagens vanlig Minecraft, så... Work, work. I'm going to do my best work for you. Good day to you. Ja, med hodene. Wow, hva spør jeg med her? Tropical rainforest. Fancy. Bro. Jeg er sikkert så for pulle mye tre og myr enn jeg har regnskogen, så skal jeg begynne med en hen, vet du. Men... ugunstig terreng. Litt sent og fløtt nå, ja. Nei, jeg sa det med sent og fløtt, Seb. Du kan gjøre flere byer. Nei, du kan ikke, ja. Jo, du kan lage en teleport, så kan du gjøre flere. Når jeg prøvde å sette opp flere byer enn den jeg har, så fikk jeg beskjed om at jeg måtte destruere den jeg har. Nei, kanskje så kan byen bygge så spore og så store du bare vil, da. Ja, du kommer bort til han du gjør, så bare jeg sa en av bygningen, sånn, tror jeg. Jo, det kan jo ha noe med at jeg hadde laget meg en by før jeg helt vet hva faen en by var. Jeg ble fannet blokk og trykt på, og så plutselig spånet sånn fem folk. Skjønte ikke noen ting. Jesus Christ. Faen igjen, ja. På verandaen sin. Ja. En villager. Blue Journal. Seal Lighter. What the fuck?